Heisan, da skal vi begynne en ny flue. I dag skal vi begynne en flue sikkert alle har hørt om. Kjempeenkel flue å begynne. Det er flue som fisker veldig, veldig bra. Spesielt på selektiv fisk under klekkinger og ja, diverse andre forhold hvor det er litt vanskelig å få fisk. Og selvfølgelig når det er lett å få fisk. Det er flue som er litt undervurdert, og jeg bruker den veldig mye. Og alle mine fiskekompiser og dyktige fiskere bruker den flue her, vet jeg. Det er verdens enkleste flue å begynne, men også, man skal også begynne riktig, så det må du passe på. Det er en shipman's buzzer. Det er jo en buzzer egentlig, som flyter og henger litt tungt i filmen. Du kan fette den inn, du kan bruke ristepulver på den, men den skal, liksom, ja, den skal henge litt mer med rumpa ned bak enn det den gjør foran i kroppen. Og den er, jeg begynner på en krok 14 som regel. 14-16, litt topp til hva du ønsker å imitere. Flua er bindt opp med svart bindtråd, helt vanlig svart. Klarret selhull er originalen, eller svart selhull, eller ja, hva endre jeg ønsker å bruke. Det er selhull som er kroppen på den originalt i sånn døving. Jeg bruker noe som heter Phoenix døving. Det er et produkt fra Eikrefly. Kan også bruke selhull, som jeg sa i sted. Det er selhull fra Hens med forskjellige farger. Da bruker jeg den Claret fargen der. Men jeg skal bruke den en dag. Som ribbing så bruker jeg vanlig tinsel, som er pearl. Pearl farget. Og så bruker jeg vanlig hvitt polygarn. Så det er veldig kjapt grein flue, kan begynne opp 10 stykker på en kvarters tid. Da har du hele sommeren, og det er utrolig god fiskefanger. Bind opp i mange farger, svart, gul for eksempel på sulfrea. Klarrett, ja, gul-oransje på aurevillen for eksempel. Oliven, ja, var egentlig bare fantasien som stopper deg. Så her er det bare å kjøre på. Da starter vi. Yes, da fortsetter vi. Da skal jeg bruke en krok 14, som jeg sa. Jeg bruker TMC BL 103 BL. Beste kroken til tørrflue, ja, lett krok til tørrflue, utifra min mening og mange andre. Den kroken er veldig bra og har et veldig bra krokgap, og ikke minst er den ganske sterk også. Så det er, ja, egentlig en perfekt krok i min øyne. Skal vi se. Da fester vi krok. Så skal vi ha svart bindetråd. Starter bare foran og binder bak. Sånn. Og så skal vi legge inn litt polygarn. Skal vi se. Det som er veldig viktig da, her, det er at bakvingen, eller vingen, sier jeg, altså polygarnet bak da, der røk tråden, så bra. Det er sånn som skjer. Prøver å være litt rask og sette den igjen. Jo, det jeg sier er at det som er viktig her er at flua ikke har lenger hale bak, eller altså at polygarnet er lenger bak da, enn foran. For den skal synke litt mer ned med rumpa enn det han gjør, foran. Han skal liksom henge litt tungt i filmen da. Dette er en slags klekker, så han skal være litt tung i rumpa. Det er hele poenget med flua. Så binder jeg bare over den tråden som datt ned, det har ikke noe å si. Sånn, klipper jeg den cirka samme lengde som rumpa, eller på krokbøyen.
Den her skal være cirka, tja. Ja, bitt litt lenger. Det er ikke sikkert så lett å se den i lyset, men. Ja, dere ser lengden. Det finner dere ut av selv. Det er veldig enkelt, egentlig. Så fester vi tinselet. Ribbingen. Det er fordi jeg fisker mine, altså. Det er favorittflyene mine, uten tvil. Jeg vet jeg sa i starten jeg skal bruke den Phoenix-dubbingen fra Eikere, men jeg ombestemte meg litt, så jeg kjører på med selhull i stedet. For å være litt original i dag. Ofte så kan selhullet være litt kinky å dubbe på. Så du kan bruke sånn dubbing wax hvis du vil det. Henne jeg gjør det når det er selhull, for jeg synes det er noe litt drit å dubbe, for å være helt ærlig. Proporsjonen på flua er, altså tapperingen, flua skal være tynnere bak enn foran. Det er det eneste, egentlig. Den skal ikke være tjukk bak i det hele tatt. Når man dubber selhull, så er det lurt å trykke på den for hvert tørn. Du ser at den løsner litt i begynnetånden her. Så den er litt tjukkere foran nå. Siste finishen her er bare å ta løft opp frontvingen litt, og så legge et par turns foran vingen, så at den står litt opp. Egentlig det eneste. Sånn. Så skal jeg bruke tegnribben. Da ribber jeg den samme vei som bindetråden. Så låser jeg bare den her nå. For det skal ikke være sånn kjempetjukk, altså. Bare så det jeg har sagt. Sånn. Jeg trimmer av de lengste årene. Lakk. Bruker jeg litt på tråden, jeg vil ikke gå inn med lakken i materialet og gjøre for mye, så jeg legger bare litt lakk på tråden, slik. Så bruker jeg alltid et halvstikk på små fluer. Det gjør jeg alltid. Grunnen til det er at jeg synes whip-finishen blir litt klønt å holde på med på små fluer, så jeg bare bruker et halvstikk, det vet jeg sikkert hvordan det er. Det er sikkert, ja, det er den enkleste måten å feste en flue på, da, for å si det sånn. Whip-finishen er mye vanskeligere. Sånn. Bruker jeg alltid tre halvstikk, ja da. Det kan holde sikkert med to eller ja, ett for den saken selv, men. Jeg har fått litt stivende lakk på nordene, gitt. Sånn. Dette. Og så kan du ta, hvis man ønsker det da, det er ikke sånn kjempet nøye egentlig, for den blir rufset etter hvert uansett. Du kan bare bruke ja, et eller annet å børste med, så bare rufse den litt til hvis dere vil det. Det er ikke sånn kjempenøye, han skal være, han er slank i kroppen uansett. Så. Det hender jeg gjør da, bare rufse den opp litt. Sånn. Og der har dere en finito shipment spesial. Den er
dritbra. Fisken tørt, kan også stripe med litt i vannet. Den fanger fisk også, det kan jeg love deg. Den har jeg fått mye fisk på, både på konkurranser og på fritida. Så desidert en av mine favoritt tørrflur. Så kjør på!